Kan jeg by på noe kakao? Det her som et spørsmålstegn. Skal det hende at det er folk her? Et tøft landskap. Med ulv. Her har han gått igjen. Byggeplass. Hva ble dette? Dem, ja. Ja, ja. Ut på tur. Da kom løypemaskinen. Da blir det fine skiløpet i morgen. Fisk! Da har min kone reist. Nå må jeg komme meg hjem da. Svenskegrensa. Da har det stua. Jeg har lenge drømt om å krysse et land til fots. Derfor begynte jeg for noen år tilbake med et prosjekt om å krysse Norge på tvers. Det ville tatt ca. 1 måned, men som ektemann og far ønsker jeg ikke være borte fra familien lenger enn 1 uke om gangen, og delt opp strekning i 4 etapper. I 2016 tok jeg første turen fra hytta på Tunhoft hjem til Harestua. Året etter gikk jeg fra Hallingseid ved Finse til hytta. Nå er det vinter, og jeg får ideen om å ta 1 etappe på ski. Dette er både spennende og utfordrende for meg. Jeg har hatt en ukes tur på ski på folkehøgskolen for mange år siden, men selv da sov vi noen netter på hytter. Nå vil jeg sove ute i kulda en hel uke. For noen år tilbake fikk jeg påvist en sykdom som kalles likfinger. Det betyr dårlig blodsirkulasjon i hender, og merkes ekstra når det er kaldt ute. Men legen sa at jeg ikke trengte å legge vinterfriluftslivet på hylla. Jeg måtte bare kle meg riktig og holde meg varm og tørr. Ideen tar form. Fra svenske grenser til Harestua vil jeg gå på ski. Turen starter med planlegging. Se over utstyr og reparere noe. Jeg syr om en gammel militærjakke og setter på en bedre hette med pelskrage. Fly drone på vinteren kan by på utfordringer, og det er greit å ha testet litt. Der på hjørnet, det er svenskegrensa. Starten. Setskog, Bjørkelangen, Fettsund, Skedsmokorset, Romeriksåsen og til Harestua. Dette skal jeg leve av en hel uke. Denne her er god. Hjemmebakt. Turbrød. Ja, i dag skulle vært første dagen på tur, men jeg er fortsatt her. Jeg har spådd mildvær med regn i morgen, og bare plussgrader hele uka og overskya, ikke en sol å se, så jeg tror ikke jeg orker å legge ut på den turen. Siden det ikke ble tur i dag, så tar jeg en siste natt i igloen som jeg har bygd for 3 uker siden.
det blir vel siste natta her. Når det kommer mildvær og regn i morgen, så det spørs om ikke den detter sammen. Så får nyte natta. Deilig å våkne i en iglo. Med snø over seg, iglo eller snøhule. Det bare synd at sånne flotte hus må smelte bort. Nå smelter det fælt. 2-3 plussgrader. Da går det ikke lange stunder før den kneler. Februar. Det var sørgelig. Jeg synes jeg så noen telt fra fisking nede på Hadestøvannet. Jeg får gå en liten tur og besøke dem. Masse i vann i skøyteløypa. Det i hvert fall slutt på skøytegleden akkurat nå. Uff a meg. Det litt tidlig. Det var ikke fisking, men noe tilsvarende. Det var fine telt. Ja, ligger jeg hele helga. Ja, det rast sammen mens jeg var på vannet. Uff a meg. Det var igloen. Og han rast. Sånn går det. Som jeg hadde håpet på, kom snøen og kulden tilbake i mars. Dagene hadde jo også blitt lengre. Alt sto pakket og klart siden februar. Nå hadde jeg sjansen. Nå må jeg komme meg hjem da. Svenskegrensa. Det har det støt. Dette grensegata. Skal jeg følge den et lite stykke oppover. Komme meg til Malnes gård. Jeg har fått prate med en som heter Jan Magne Malnes. Han som eier Malnes gård. Han sønn til en av grenselosene fra krigen. Han var snill, han tok vare på pulken for meg. Og det jeg veldig glad for denne gata her. Den ikke noe særlig å dra med seg en pulk. Så nå det bare ski og en lett sekk. Inn til Setskog. Og se der, det grenserøys. I krigstida så betydde den røysa her frihet for kanskje 1000 flyktninger. Ordet frihet. Jeg tror jeg skal tygge litt på den naturen, hva frihet egentlig for noe. Men først så skal jeg tygge litt på den. Da vi kjørte innover den lille skogsbilveien, kona mi og jeg, så stod det politibil. Det sa det var ikke lov til å krysse grensa. Koronatiltak. Synes jo det var hyggelig at jeg ville bare gå Timian-ruta, flyktningeruta. Ønsker meg lykke til.
Hvordan skulle jeg klart det med pulken om her? Jeg er så glad for at jeg fikk lov til å legge den igjen på Setskog. Det er kart over flyktningeruta. Der er Malnes. Dette var siste stoppested for flyktningene fra Norge. Her har familien Malnes gjestet mange flyktninger og hjulpet dem over grensa. Det er godt at noen har funnet veien til frihet over grensen her. Det er jo ikke så lenge siden at kongen har vært her. Og så leste jeg at han hadde pratet med en dame som skulle egentlig deporteres til Auschwitz. Og de satt i drosjen og kom frem til kaia i Oslo og skulle ut på denne Donau-båten. Og så var det akkurat fullt, så de slapp. Det er vanskelig å forestille seg hvordan det er å være på flukt. Det må man nesten oppleve. Og så var det i tillegg flukt for sånne som meg. Jeg er jo opprinnelig tysk. Jeg har aldri vært noen nazi da. Mine landsmenn. Vi fikk høre det mye på skolen. Vi må passe på at ikke sånn skjer igjen. Nå er det en drøy mil, så er jeg borte på Setskog. Han gårdseien, han har sagt at det ikke er noe spor. Det er det vel. Smal spor fra bilen sin. Så her går det unna. Bratt blir det også. Får være litt forsiktig. Plutselig så ligger det et eller annet i sporet. Det går jo som en drøm. Der står jeg med meg skogens konge. Jeg tror ikke han hører meg. Feil vindretning. To stykker. Så gøy. Bare et par timer på tur, så ser jeg elgen. Veien her var brøyta, så nå må jeg ut i terrenget. Her er jeg på noe sted som heter Måsan. Får ta et kompasskurs. Omtrent den retningen der. Indianer til. Jeg har tatt med meg litt, men jeg kunne jo kanskje spart det. Plukker det bare i skauen. Chaga. Indianer til. Både indianere og eskimoer og samene også. Lager te av det og drikker det. Det skal være sunt. Det er fin denne suselyden av vind i trærne. Det er sånn beroligende greie. Det er flott å være på tur. Hva var nå dette her for noe? Skulle fulgt litt mer med i timen. Det ser ganske svært ut. Kanskje det var bare en stor bikkje fra bygda. Den her, den kjenner jeg igjen i hvert fall. Skogens konge, ja. Den er bare noen få meter ifra det andre dyresporet. Jan Magne Malnes, han fortalte at det er ulv her. Og det sporet her, det er i hvert fall ikke til å misforstå. Det er folk på ski med trekkbikkje i lysløypa. Da nærmer jeg meg bygda. Og ser jeg skolen. Det er ikke langt igjen.
Og suser jeg inn til Setskog. På isete løyper. Der står pulken min. Det er nå den virkelige turen begynner. Å trekke dette her. Nå er jeg hjemme på terrassen til Jan Magne Malnes. Og han skal være så snill å fortelle meg litt om flyktningeruta og det som er hobbyen hans. Ja, som du sa så heter jeg jo Jan Magne, men vi bruker Magne bare. Jeg er leder i Norsk Grenselosmuseum Flyktningeruta. Min interesse og bakgrunn kom jo fra at min far og bestefar var loser og bodde inn på Malnes. Og hele familien var involvert i flyktningetrafikken. De bodde jo veiløst en mil inn i skauen, helt inn til svenskegrensen. Og visste nok lite om hva som virkelig skjedde ute i den store verden. Men plutselig dukker det opp folk som trenger hjelp for å finne Sverige. Det ble en naturlig start av all flyktninghjelpa de gjorde over til Sverige. Min gamle far før han døde, han antok at de hadde ført over mellom 2 og 3 000 flyktninger som kom på egen hånd, og noen kom med andre loser fra bygda. Og derfor så startet jeg med å interessere meg for historien, og vi startet Flyktningeruta, og vi startet Norsk Grenselosmuseum i 1995. Og når vi startet i 1995, så var jo også far fullt oppegående, så han var med meg og fant de gamle stiene og kunne fortelle en del historie derfra. Men som mange andre loser, så var det ikke lett å få historie ut av hverken far eller de andre losene. For det var jo taushetsplikt i 50 år, det var en ting, men det var nok mye vondt her som ikke skulle fram. De hadde ikke noe lett for å fortelle. Men jeg klarte jo etter hvert å få ut noe, men det er klart, mye har jeg gått glipp av. Og da har vi fått merket en sti fra Skulderudstua i Oslo, som går gjennom Østmarka over til Øyeren. Og den går jo da med båt over Øyeren, eller rundt med buss, og inn i Aurskog-Høland via Himdalen, og inn i området her, og opp til Malnes, og videre inn i Sverige. Eller videre inn i Hedmark, over til Grenselosmuseet, som er oppe hver søndag i sommerhalvåret. Den største gruppa vår som vi går med, det er jo skoleklasser. Og da er først og fremst i nærområdet 10. klasse fra de 3 ungdomsskolene i Aurskog-Høland kommune. Som er på en 3 dagers tur. Og det er en lavkostnadtur der elevene ligger i telt og har med seg sin egen mat. Men vi går da første dagen på tur og konsentrerer oss om flyktningertrafikken og hvordan det var å være flyktning. Vi prøver å lage litt rollespill rundt grenserøysa, der vi på en måte leker at vi nærmer oss svenskegrensen. Og jeg ber elevene om å for det første være stille. Jeg ber dem også om å være stille og alvorlige i respekt for losen og flyktningene som kom over der. Det kan bli ganske mye fine øyeblikk selv med viltre 10. klasser. Så går vi videre over til museet og ligger i telt der i 2 netter, og der har vi forskjellige aktiviteter med litt rollespill og litt menneskebibliotek og litt underholdning og i hele tatt. Jeg håper at det kan være hobby i mange år, for det er veldig flott å møte så mye. Og jeg har møtt så mye flott ungdom. Jeg har da hatt et lite jubileum i fjor, der jeg gikk over med ungdom nummer 8000 rundt Grenserøys 53. Men jeg må jo få lov til å nevne det. Årets største happening, og kanskje hele min histories største happening. Jeg fikk jo det store ærefulle oppdrag å møte kronprins Haakon, Hans Kongelige Høyhet, kom til Marnes på tur, og jeg fikk spise middag med han på låven og fortelle historien fra min familie, og han overnatta i et telt på Malnes, og vi hadde gode samtaler rundt bålet utover kvelden. Det var en kjempeopplevelse for livet. Meget interessant. Meget hyggelig. Og så fine, flotte historier som man har å fortelle fra flyktningeruta. Og så har han vært snill og hjulpet meg med pikkpakke over veien.
slippe å sette på hjul. Først går det over jordet her, og ned til Settenvannet. Et langt vann, 4-5 kilometer skal jeg krysse. Hvis man skal tilbakelegge lange distanser med ski, så er jo dette helt kurant. Men det er kjedelig. Bare gå rett fram hele tida. Nei, det er mer morsomt å gå i skauen. Men jeg har fått prøvd det også. Det er det største vannet jeg skal over. Det andre er bare noe sånne småttis fjellvann som ikke er noe særlig. Men den her den var lang. Det er rett og slett en isforkastning. Isen har blitt skjøvet sammen oppå hverandre, sånn på havet. Jeg må egentlig over her. Er det skummelt? Ingen fare. Ingen fare. Nå er jeg ikke langt ifra land. Så går det inn i skauen. Det er godt at jeg ikke trenger å bære dette greiene her. Jeg kan bare dra det. Da er jeg fornøyd med dagens etappe. Det ble kanskje 2 mil. Og se hva jeg fant. En liten julegave. Det treet bør nok ikke ligge her lenge. Fin furu. Masse fine tørre greiner. Så den skal jeg fyre bål av i kveld.
plikta gjort. Og jeg ligger i soveposen og bare ser i bålet. Så kommer tankene på det jeg har opplevd i dag. Møte med han Magne. Hva er frihet? Det er uten tvil for de som var flyktninger, for dem ble friheten å komme til grensa. Over grensa til Sverige, fri fra nazistene, som truer dem på livet, eller som ville ta friheten fra dem. Hva er friheten for meg? Dette her? Ja, det er frihet, det. Men det er også frihet å være hjemme med kone og barn. Og for meg er det også frihet til å være på jobb. Det er en del av livet. Siden jeg er tysk, så er jeg også på en måte en flyktning. Jeg flyktet fra Tyskland etter at jeg hadde fått smaken om å feriere i Norge, så ville jeg bosette meg her. Det var liksom the land of my dreams. Og det er det for så vidt fortsatt. Men det var jo andre ting også inne i bildet, som dette med tro. Jeg trodde på Odin og Thor. Det passer jo fint å komme til Norge da. Og så var det det at jeg ville flykte litt fra meg selv. Jeg hadde gjort ting jeg angret på. Vonde ting. Jeg stjal. Så var det så godt å bare rømme og kunne starte på nytt. Men sluttet jeg å stjele? Nei. Det er noe med denne menneskelige naturen. Det ligger i oss og gjør det som ikke er riktig. Så frihet, den fikk jeg da jeg ble en kristen. Jesus tilga meg mine synder. Men han ga meg også mot til å ta et oppgjør. Til å vende om. Og til å snakke med folk jeg hadde gjort vondt mot og stjert. Og da blir friheten større igjen. Dem du har gjort noe vondt mot, dem vil du ikke være sammen med. Du bygger deg på en måte et lite fengsel, og de steder hvor du har stjert noe, dem drar du ikke tilbake til. Når du tar et oppgjør med det, så vinner du tilbake friheten. Det er godt å være fri. Leve i tilgivelsen. Oi, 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 nå ble bålet lyst igjen. Det er godt. Deilig å sove sånn. Jeg har liksom fått dette inn i kroppen da jeg bodde ute. Jeg bodde ute et halvt år mens jeg gikk på skole. Trenger ikke fjernsyn, kan bare se i bålet og tenke, fantasere, gleder seg til neste dag. Det er godt dette. Og så bare sovner man. Deilig.